Jeg overlevde Auschwitz. Blanche Major forteller av Oddvar Schjølberg. Blanche Major ble fraktet i kuvogn fra Ungarn til fangeleiren Auschwitz i Polen sammen med sin jødiske familie. De aller fleste forkomne passasjerene ble ført rett i gasskammeret. Blanche og søsteren var unge og sterke, og ble tatt ut til slavearbeid. De overlevde begge to, og Blanche bor i dag i Oslo. I denne boken forteller hun om sine opplevelser. Har litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.